Ja, så vi er nok en forelesning i IB115, og nå skal vi prate om Windows, bitte litt grann, og kanskje sammenligne med Linux. Og det er store likheter og noen forskjeller, og kanskje den største forskjellen er rett og slett økonomi, hvis man skal se på det. Skal vi se. Før, som det står så fint i kommentaren her nede, før så var det en vanvittig bra sammenligning på Wikipedia. Stor artikkel som sammenlignet Windows Server med Linux som server da. Men den ble selvfølgelig slettet. Fordi at den var ikke leksikonaktig nok. Så sånn er Wikipedia et veldig rart sted. Du kan legge inn ting der som er veldig, veldig nyttig for mange personer. Men hvis ikke du holder rette formen, så forsvinner det. Men det her er basert på det her. Men jeg tror, selv om det er slettet derfra, så behøver ikke vi slette det. Når du som systemadministrator skal drive og velge, så er det ofte økonomien som styrer det, eller rammene til bedrifter generelt. Altså kjøre bedrifter og Windows i full pakke, så er det lite aksept å innføre et nytt system med Linux. Men er det allerede etablert at for eksempel utviklerne eller driftsdelen av bedriften din, altså serverparken, kjører noe annet enn Windows, mens alle klientene bruker Windows, så er det greit. Men ofte så har man ikke den valgfriheten man skulle ønske. Jeg tror at dette har blitt enklere fordi at det er så mange som bruker Mac. Rett og slett. For før så var det sånn at i alle bedrifter så brukte alle Windows. Så hvis du kom med noen som helst annen idé enn det, så var det en dårlig idé. Men nå er det gjerne sånn at halvparten, eller flere, bruker de her flotte Mac'ene. Sånne generelle ting som gjør det vanskelig for deg, det er at det er mange valgmuligheter. Det gjelder det her som alt mulig annet. På Linux så vet vi at det er veldig mange distribusjoner. Nå er det noe sånn at en distribusjon kan tilpasses til å gjøre nesten hva som helst. Altså installerer du Debian, så kan du installere masse programvare, og så får du den til å gjøre det du vil. Men veldig ofte så sitter du der og skal velge. Og så skal du velge, skal du ha betalt support? Ok, da går du kanskje for Red Hat eller SUSE Linux. Er det sikkerhet som er viktig for deg, eller må du ha en rykende fersk programvare? Hvis sikkerhet og stabilitet er viktig, så er det kanskje Debian. Hvis det skal være ferskt, så er det Fedora. Og så kommer alle de her spesialvariantene som kanskje ikke er så interessante, unntagen kanskje de som fokuserer på mediebehandling og sikkerhet og sånne ting. Men det er i hvert fall et vanskelig valg som gjør at det er litt uoversiktlig. Det er mange hundre Linux-distribusjoner, og blant de hundre så er det kanskje 20 som er relevant å velge mellom. Så det er en ting. Det andre er prisingen. På Linux så er jo prisen på selve operativsystemet og programvaren null. Men du betaler for support, hvis du trenger det. Så betaler du kanskje for integrasjoner mot andre systemer du har som ikke kjører Linux. Og det trenger du av og til. Windows, ja, de kjenner du til. Der har du en lisens for serveren, og så har du masse brukerlisenser. Og hvis du får nok Windows-ting, så betaler du en pakkepris. Og det er relativt uoversiktlig. Og så vet du at du kan ha forskjellige utgaver av de forskjellige serverne. Så noen kan gjøre ditt, og noen kan gjøre datt, og noen kan gjøre alt. Så det er ikke så lett å sette seg ned og regne det ut. Det som er vanskelig, så det kommer jeg kanskje tilbake til etterpå, det husker jeg ikke i farta. Det er kostnaden på det arbeidet du selv må gjøre, eller andre bedrifter. Sånn som, for min del, så er det mye, mye lettere å drifte et Linux-anlegg, fordi jeg kjenner det bedre enn jeg kjenner Windows. Men som regel så er det omvendt. Så det er typisk at du tar den her nullsummen, hvor det koster for å kjøpe inn Linux, og så tar det deg 100 timer å lære det. Og da blir det for en del bedrifter sånn at de 100 timene er mer, mye mer enn det de vil bruke på å bare kjøpe Windows og bruke det. Så vi må være pragmatiske. Vi har mange program som gjør samme oppgave. Og hvis vi setter oss ned og leser litteraturen, altså rapporter, eller sånne white papers, så kommer det gjerne til motsatt konklusjon.
Så hvis det er en bedrift som vil ha Windows som svar, så får de det. Og hvis det er noen som vil ha Linux som svar, så får de det. Og da, hva gjør man da? Altså, bedrifter, altså konsulentselskaper som man på en måte har tillit til, kommer frem til forskjellige svar. Og da må du egentlig prøve. Da må du prøve da, i liten skala kanskje først. Nå har jo dere prøvd litt i det kurset her, så dere har litt formening om hvor vanskelig det kan være. Men det er måten å gjøre det på. Prøve i liten skala før man kjører det ut i stor skala. Og da, hvis man skal se på historier på nettet, da, altså hva er dokumentert av store ting, så er det en del tyske byer da, som har prøvd å gå over til Linux. Tatt hele administrasjonen, alle skolene og alt sammen. Mange tusen maskiner og server og hele pakka. Og da er det noen byer som har hatt kjempesuksess og aldri vil gå tilbake. Og så er det noen byer som har gitt opp. Så konklusjonen er der også at det er ikke noe fasitsvar. Det er avhengig av hva du skal gjøre og hvilke behov du har. En ting som jeg er litt opptatt av, holdt på å si det er dugnad, men nei, det er frihet. Så det, hvis vi klarer å holde oss til fri programvare, så er det en fordel. Og da tenker ikke jeg på summen, prisen null, men jeg tenker at vi har tilgang til kildekoden, sånn at vi kan tilpasse det sånn som vi vil. Hvis bedrifter som leverer programmet går konkurs, så har vi kildekoden og kan vedlikeholde det videre sjøl. Og vi kan, hvis vi vil, så kan vi sette oss ned og lete etter sikkerhetshull og sånn, men det har vi ikke tid til. Men akkurat det her at vi er ikke låst til én bedrift. Vi kan ta med oss programvaren og enten utvikle den sjøl eller gå til en annen bedrift og si at vi trenger ny funksjonalitet. Det der er ekstremt viktig. For det er veldig mange som har blitt låst til programvare, og så dør bedriften, så må du bare bytte programvare for programmet døde samtidig. I tillegg til det her på fokuset på programvare, så må man tenke på standarder. Åpne og lukka standarder. Nå er det jo sånn at før så pleide man å henge ut Microsoft for å være veldig lukka. De har jo blitt flinkere. De nye dokumentstandardene til Office, de er dokumentert, men ikke spesielt godt. Men det er blitt bedre. Men det er i hvert fall et poeng å bruke. Velger man, ok, for å si sånn da, velger du å lagre dataene dine i et åpent format, så kan du etterpå ha friheten til å kjøpe den programvaren du vil. Om den nå er gratis eller koster 100 000 i året, om den er utvikla på dugnad, eller om det er Every som har gjort det, så er poenget bare at dataene dine er ikke lukka ned til noe. De er i et dokumentert format som du kan jobbe fritt med. Det er egentlig mye viktigere. Det er nede med dokument, altså om programvaren er åpen og om standarden er åpen. Det er mye, mye viktigere enn om du velger Linux eller Windows. For det handler om at liksom, ting skal leve en stund. Kanskje dataene dine skal leve i 20 år. Regnskapsdata skal leve en stund. Noen ting skal leve lenger enn det. Det er litt kjedelig å lagre det i gamle Office-formatet, for eksempel. De går ikke an å lese lenger uten at de blir ødelagt. Så det der er artig. Det er forresten noe sånn favoritthobby tidligere, da, når hver gang det kom ny utgave av Word. Det var å ta et gammelt dokument og så åpne det i Word og se, for det første, klarer Word å åpne det? Og for det andre, hvordan ser det ut? Og det er rett og slett for at de sjøl ikke engang har en god spesifikasjon på standarden. Så har vi et begrep da, som dere må kjenne til som driftere. Det er TCO. Total Cost of Ownership. Og det er det man krangler om. Det tallet man kommer frem til der, det er det man krangler om når man skal velge mellom Linux eller Windows eller Mac eller BSD eller gudene veit. Og det er rett og slett en oppsummering av alle kostnadene vedrørende å ha et IT-system. Og det er den kostnaden som vi alle husker på, det er innkjøp. Det er helt åpenbart. Du har en stor pris ved innkjøp. I maskinvare og i programvare. Og selv når du kjøper inn da, holdt på å si Linux-servere, så vil du ha noe annet spesialprogramvare som du betaler for. Og så er det oppgradering og vedlikehold. Og så kommer den biten som gjør at man veldig ofte holder seg til Office og ikke bytter ut det med noe annet. Det er opplæring av brukere. Man kunne tenkt seg at man bytta ut Microsoft Office med noe annet. Noen har prøvd å bytte det ut med OpenOffice på videregående, for eksempel. Jeg vet ikke om noen har blitt utsatt for det.
Og der er det forskjeller. Dere er jo unge, så dere takler det veldig greit. Men vi som har passert 40, vi blir jo livredd når vi ser en endring. Sånn er Kai Olsen, for eksempel. Han syns, selv om han er en veldig flink programmerer, så syns han alle endringer er en ulempe, for da må han lære seg noe nytt. Og det er jo sant. Du må lære deg noe nytt, og det er kostbart. Og jo eldre vi blir, jo mer kostbart blir det oppi hodet. Ja, selvfølgelig. Hva mener jeg med lønn til sysadmin? Jo, hvis du velger noe som er veldig sært, så er det kostbart å skaffe folk til å drifte det. Jo mer standardisert utstyr og programvare du velger, jo lettere er det å få folk billig til å gjøre det. Og det er lettere å få folk til å supportere det, fordi at det er flere som kan det. Og så kommer litt sånne vanskelige ting, da. Effektivitet. Det kan jo f.eks. være hvor bra maskinvare må man ha for å støtte de 100 ansatte i bedriften. Og da er det jo noen som hevder at den og det type operativsystemet er mye, mye mer effektivt enn det andre, så da trenger du bare en som har, jeg vet ikke, 20 gigabyte RAM. Men hvis du bruker det der operativsystemet, så må du faktisk kjøpe tre sånne servere med 20 gigabyte RAM eller 40 gigabyte RAM for å drifte hele opplegget. Så effektivitet er et artig begrep. Veldig vanskelig å regne på, men det kan man i alle fall. En annen ting som folk liker å prate om mer og mer, det er jo sikkerhet. Og da liker man jo å trekke frem Linux som en sånn stabil og trygg løsning, men vi har jo sett bare i høst at det har vært mye sikkerhetshull i de protokollene som er brukt der òg. Så det er liksom ikke sånn at det er noe klart bilde der heller. Windows sliter. Ja, det gjør de, men det gjør Linux òg. Så det er dessverre ikke noe sånn klart svar der. Men du må i hvert fall prøve å regne på det. Hva koster det deg? Altså, hvor sannsynlig er det at det er et hull? Hvilken skade kan du få? Og så videre, og så videre. Men det begynner litt. Det er jo her oppe det drar til. Altså innkjøp, opplæring og så kostnadene til å få folk til å drifte det her. Og så kommer den andre biten. Hvis man skal velge mellom de to operativsystemene, så må man jo tenke på hva man skal bruke det til. Nå har jeg snakka hovedsakelig server, ikke sant? Jeg har sagt server nesten hele tida, for det er der jeg tenker at Linux er best. Men Windows, de leverer jo, har typisk vært dominerende på skrivebordsmaskiner og på bærbare. Og så har de hatt mye servere, men der har de konkurrert litt mer på lik linje med Linux. Og så har vi den spesielle tingen der nede som jeg kaller tungregning. Og det er fordi at jeg kommer fra matematikk, men kaller det bearbeiding av store data, da. Altså alle bedrifter nå til dags, de samler inn masse, masse data i økonomisystemer og reklamekampanjer og alle prosjektene sine. Altså alt det de samler inn, det skal de drive og analysere og gjøre ting med. Så man har, nesten alle har en slags avdeling som holder på med tyngre regning. Og da er spørsmålet, og da kan det tenkes at svaret er Linux på tjener og på tungregning, for det er spesialisert. Og så kjører man Mac og Windows på de to i midten, på skrivebord og på laptop. Og det eneste man trenger å passe på da, det er at fillagringssystemet ditt kjører en protokoll som alle sammen støtter. Dere vet at f.eks. Samba er en sånn type protokoll. Så legger du alle filene på en felles Samba-disk, så går det helt fint. Og det må du kanskje gjøre, for hvis du ikke gjør det, så får du problemer med at de forskjellige operativsystemene har forskjellig filsystem. Så du kan ikke bare rett og slett dele et filsystem direkte mellom de forskjellige. Og hvis du er heldig, så kan du faktisk sette opp alle maskinene til å bruke samme filsystem, men i utgangspunktet så er det ikke sånn. Du vil ha, hva er det som er kult på Linux for tida, da? Kanskje det er ZFS som er kult der. På Mac er jeg ikke sikker på hva de har som standard nå. Og på Windows så er det vel fortsatt NTFS eller en eller annen variant av det. Så å få alle de til å bli like, det får man ikke til. Derfor så må du ha noe ved siden av. Ikke nødvendigvis samme, men noe tilsvarende. Og da kan du ha et sånt miljø hvor du har forskjellige ting. Og det der er ganske vanlig. Så på Høgskolen i Molde så har vi har tungregning, faktisk. Vi har det. De er på optimering, de driver på. Men de kjører faktisk da tungregning på Windows-maskiner som står i et cluster.
Så har vi en god del tjenere som står i et rekk som kjører Linux, og en del tjenere som kjører Windows. På skrivebordmaskinene våre og på de bærbare så er det Windows, det vet dere. Og så er det noen sære ansatte som har fått tigget seg til en bærbar Mac, men bortsett fra det så er det ganske unisont Windows her. Andre plasser så opplever jeg at det er mye mer Mac. Altså det kan være 50 eller 70-80% Mac på de bærbare. Ikke så mye på de skrivebordsmaskinene, bortsett fra designer og sånne ting. De skal selvfølgelig ha Mac, for det er skjermen best og sånn. Det må de ha, hvis ikke så klarer de ikke tegne. Ja, installering. Hvorfor gidder jeg ta opp det da? Jo, det er fordi at når man først begynner å drifte, så må man oppdatere ting på ordentlig. Altså man må rett og slett installere operativsystemet på nytt. Eller oppgradere det da. Ofte så ender du opp med å installere på nytt for å få et trygt utgangspunkt. Og før var det en dritjobb med Linux. Så da var det helt klart Windows som var tingen, fordi at Windows gjorde en veldig god jobb med å ha alle driverne på plass. Hvis du prøver å installere Windows uten at alle driverne er på plass, hvis du får en rå Windows-kopi en gang, så er det overraskende vanskelig. Da mangler du driver til skjermkortet, og til tastaturet ditt, og alt sånne ting. Men det der merker ikke vi, for at alt sammen ligger pakka inn i den standardutgaven. Og det gjelder nå både Linux og Windows, og selvfølgelig Mac. Men der, før så var Linux helt forferdelig. Men det er fortsatt en komponent. Og der er Linux litt dårligere, fordi at bedriftene leverer drivere til det som det er flest kunder på. Og det er Windows og Mac. Så for eksempel, hvis du har kjøpt deg en dyr, fin skjerm, så kan du oppdage at du får ikke brukt den til det fulle på en Linux-maskin, for at det er ikke noe driver til det. Det er litt kjedelig. Og sånne ting kan du oppleve. Og da er det veldig greit, for det at jeg bruker Linux på tjenere. Og på tjenere så har jeg ikke skjerm, der bruker jeg Putty. Så det på en måte det løser seg, men hvis du da velger å installere Linux på laptopen din, så kan du ha det samme problemet. Har du en veldig ny laptop med vanvittig bra skjermkort og sånne ting, så må kanskje mangle driver. Og da er det vanskelig da. For da må du finne en kompatibel driver som gjør det nesten bra nok, og så videre. Og da må vi google og finne 340 tråder. Programvaretilgang. I utgangspunktet så er Windows dritdårlig der. For det er ikke noe pakkesystem med der. Du må gå rundt og plukke der og der fra masse forskjellige nettsteder og dra det inn. Men det som gjør at det er mye enklere å drifte Windows enn som så, det er at det finnes tredjeparts programvare som har gjort jobben for oss, som har samlet sammen alle programvarene vi trenger, og hvor du kan klikk, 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 det skal jeg ha, og så spres det ut på alle maskinene. Mens på Linux så har du jo sett at selv en laptop som du kjører det på, eller en helt vanlig server, så har du alltid et pakkeprogram. Og det type pakkeprogram som du har på Linux der, det kan du da bruke til å kontrollere en hel masse maskiner. Så før så var, eller for å si sånn, der er Linux knallbra. Windows er avhengig av tredjeparts programvare, som ofte kan være dyr, for å styre det der. Og så har man tredjeparts programvare som er så bra at den faktisk klarer å styre Windows og Linux-servere samtidig. Og vanlige skrivebordsmaskiner, så du kan på en måte si klikk, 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 klikk. Og så installerer en riktig variant av de forskjellige programvarene på de forskjellige systemene, og i det hele tatt gjør fantastisk mye. Så det brukte vi på Universitetet i Bergen da jeg var der. Stabilitet. Hvor ofte krasjer det her? Og da er det bare å si at før krasjet Windows masse, og det gjør det ikke lenger. Så det er ikke noe stort poeng. I utgangspunktet så skal en server aldri gå ned. Den skal aldri restartes. Den skal bare putre og gå. Og hvis dere skal kjøpe dere en server å ha hjemme, så får dere det til uten skjerm da, til 3-4 tusen. Men dere vil legge merke til at den er spesifisert annerledes enn en gaming-PC. En gaming-PC, den skal yte maks i mange timer klarer vi å spille seg. 8 timer kanskje, eller who knows. Men så får den en liten pause i alle fall. Men en server, den skal bare putre, putre og putre og gå. Og det gjør USA. Så fra Windows 2003 og nyere, så har det vært dritstabilt.
Faktisk så var NT også veldig bra. Det som var litt dårlig, det var Windows XP som operativsystem, men det var jo ikke en servervariant da. Men Windows NT var også bra. Så på serversiden så har de levert bra på Microsoft. Så det er stabilt. Så kommer det da drivere igjen. Og det er akkurat samme leksa. Det er litt lettere å få tak i oppdaterte, stabile drivere på Windows enn det er på Linux. Nedetid og omstart. Ja, der er Linux litt bedre. Det er veldig sjelden du egentlig trenger å starte opp igjen en Linux-maskin, mens Windows er jo litt sånn her, oi, nå har du installert masse rare delte bibliotek, så nå må du starte på nytt. Og det er ikke veldig bra på en server. Ja, laptopen din, hvor lang tid bruker den på å starte på nytt? Par minutter? Eller 1 minutt? Den nye bruker bare 20 millioner. Ja, fra SSD-disk da. Ja. Det som er med de her serverne da, de er veldig spesielle. Nå snakker jeg mest om servere. Og de har en ny bootprosess som kalles, som ikke er BIOS lenger, men er UEFI. Unified Enhanced bla bla bla, whatever. Som er en fantastisk avansert bootprosess, som gjør at du kan gjøre nesten hva som helst mens du driver og booter opp. Koble på masse forskjellige ting. Men selv de nye serverne som vi kjøpte borte på Tibe da, så tar det 5 minutter å boote opp. Så tar du en omstart, så er hele greia nede i 5 minutter. Og det tar seg ikke bra ut hvis du gjør det flere ganger i måneden. Så heldigvis da, så er det sånn at de her Linux-serverne, de er veldig sjeldent at du trenger å starte på nytt. Det meste kan, når du installerer ny programvare, så bare bytter du ut de binære filene og dytter inn de nye. Og de pågående prosessene, de bruker de gamle, og så forsvinner de gamle når prosessene dør. Så det er helt supert. Behandling av låste programmer, altså når ting låser seg. Det er rett og slett hvordan OS-et og prosessbehandling er. Og der skal jeg ikke uttale meg med skråsikkerhet. Jeg synes det virker enklere å få tak i og stoppe og drepe de på Linux enn jeg har erfaring med at det er på Windows. Men samtidig så har jeg litt sånn begrenset erfaring. Så hva er konklusjonen? En svak seier til Linux på den siden der. Sikkerhet da, ja, for 10 år siden så var det her en klar seier til Linux. Og grunnen var rett og slett at det var mye mer Windows. Og det samme i alt Mac også var veldig lite av. Nå snakker jeg alle maskiner, ikke bare servere. Men nå i dag da, hvor det er litt mer sånn likestilt, så blir de her effektene mindre. Altså jeg sier at det ideelle offeret det har stor utbredelse, altså når Windows hadde monopol, så fant du et hull der, så hadde du på en måte et hull til alle. Men nå er det litt jevnere. Jeg vet ikke hva jeg skal si, at det er, på skrivebordet så er det 45-45 til, nei det er ikke så mye, eller. Det er 49-49 til Mac og Windows, og kanskje en liten 2% til Linux, eller kanskje enda mindre. Mens på serversiden så er det veldig jevnt fordelt. Og det betyr at det er litt mer tilfeldig hvem folk vil angripe. Og hvis du samtidig bruker den samme filosofien på ditt eget system, at du har litt Linux og litt Windows og litt Mac, så er det ikke sånn at alt sammen går ned samtidig. Ikke sant? Da er det sånn at ok, de finner noe feil med alle Windows-maskinene dine. Ok, da gikk de ned, men du har fortsatt noe andre å bruke. Så det her å ha et litt heterogent miljø, som det heter på fint, det er en god ting. Selv om det er litt tyngre å drifte det. Oppdateres sakte og sjeldent. Ja, der vet dere at alle de her operativsystemene, de oppdateres ofte nå. Det kommer, altså, Windows har jo sin patch Tuesday, og Linux der renner det inn kontinuerlig. Som betyr at så lenge man har en oppdatert utgave av OS, så går det av seg selv. Og det går jevnt og fort. De plassene man sliter, det er i rutere og sånne ting, som ikke har noe sånn god automatisk rutine for det. Men det er ikke så mye, det har ikke så mye med Linux eller Windows å gjøre. Og så er det litt hvordan det er bygd opp da. Det handler litt mer om generell sikkerhet.
Ja da, vi brukerrettigheter og behandling og sånne ting. Det jeg tenker på der, det er at veldig ofte så pleier man å gi folk administratortilgang på Windows-PC-er, sånn at de kan installere fritt og sånne ting. Og den, det er jo også at hvis det er et sikkerhetshull der, så vil på en måte den feilen som en bruker gjør kan ha fatale konsekvenser. Men det også har de fått litt mer kontroll på, hvordan man gjør det, og på sett og vis så kan du ha samme problemer på Linux, så vi skal ikke trekke den for langt. Når det gjelder kvalitet på programmer, hva skal man si der da? Det finnes mye kommersiell programvare der ute som er veldig, veldig bra, men det finnes mye som er dårlig. Det finnes masse knallbra, åpen eller fri programvare, men det finnes også mye som er vanvittig dårlig. Så der må man bare sette seg ned og kanskje se på historikken til de programmene man velger å bruke, hvis man er opptatt av sikkerhet. Det er ikke noe så klart svar der heller. Skrivebordsmaskiner. Nå tenker jeg meg at jeg er en som skal drifte et kontor for en bedrift med kanskje 50 ansatte, og så skal jeg kjøpe inn. De har jo laptopper da. Skråstrek laptopper er greit. Hva er det som er viktig da, hvis du skal ta en beslutning der? Det er hovedsakelig hva brukerne er vant til. Du kan selvfølgelig se litt på markedsandel, men som regel så har du noen ansatte du kan spørre, og så må du faktisk følge de. Du kan ikke tvinge de til å begynne å kjøre Linux, for eksempel. Det funker himmelig dårlig. En annen ting som ofte påvirker det her, er hva du får forhåndsinstallert, ferdig oppsatt. Og da vet du at det peker i fordel av Mac og Windows. Der får du det forhåndsinstallert. Linux er det et mye mindre marked for forhåndsinstallering av ting og sånt. Windows-styrere, eller Windows-behandlere, det er faktisk det som når dere logger inn på Windows og ser skrivebordet ditt med alle vinduene og sånt, det er det du kaller en Windows-styrer. Og på Windows så har du en. Du har Windows Explorer, altså den som kjører alt sammen, og du snakker aldri om noe annet. På Linux så har du KDE, du har GNOME, du har XFE, og masse andre, som rett og slett er masse forskjellige måter å styre vinduene dine på, til å administrere det enklere, til å få masse forskjellige effekter og alt sånn dildart som noen synes er gøy. Og det der da, men å knytte opp igjen til familiaritet. Ja, det kan godt tenkes at GNOME er verdens beste vindusstyrer, og at du derfor burde installert en Linux-maskin. Men folk er ikke vant til det, så det hjelper ikke. De vil ha noe kjent. Så det som er fint da, er at du kan faktisk få en vindusstyrer for Linux som oppfører seg sånn som en Windows-maskin. Så det ser helt likt ut. Men du vil jo oppdage det etter hvert som du starter opp programmer og sånn, at det ser noen ting er forskjellig. Og så gjelder det systemkontroll, og da er det vanlig da. Du er vant til kontrollpanelet ditt på Windows, og så hvis du fyrer opp Ubuntu, så får du et kontrollpanel der også. Jeg vet ikke om det er noen som har prøvd det, men det ser ganske fint ut. Det er grafisk alt sammen, det er ikke putty, men det er annerledes. Så veldig ofte her, så ender man jo opp med det trygge, som er Windows, og så er det hvis man har spesielle brukere som er vant til Mac. Og det er det veldig mange som er, og det tror jeg de lærer på videregående. At Mac, det funker bra. Det er ikke bare designere lenger som gjør det. Support, det er interessant. Nå har du to typer, du har tre typer support kanskje. Du har det du har på bedriften. Her på huset for eksempel, så kan dere sende en e-post til support@himolde.no, så får du kanskje svar. De har blitt litt flinkere til å svare noe etter at den nye IT-sjefen kom. Så har du betalt support fra leverandørene. Da har du en driftsavtale. De avtalene kan være kjempebra, og da er det litt dyre. Da får du svar med en gang, og de gjør alt for deg. Eller så får du svar to uker etterpå. Og så har du den tredje varianten som jeg synes er mest spennende. Det er community support. Som igjen egentlig er koblet til hva som finnes på nettet. Og der er min erfaring at de åpne og frie programmer, der finner du flest svar. Fordi at der er folk mer innstilt på å hjelpe hverandre enn du er hvis du bruker kommersiell programvare hvor du har support som du har betalt dyrt for. Det er jo ikke sånn at du deler ut det til hytt og vær, ikke sant? Da er det din eiendom. Så min
Hvis jeg kan velge mellom, hva skal jeg si, mellom kommersiell programvare, som er ganske billig, eller åpen programvare, så velger jeg ofte å programvare på det her grunnen av det her også, fordi jeg vet at jeg faktisk kan få hjelp. For kjøper du kommersiell programvare til $10, så er den supporten vanvittig dårlig. Da er det en utvikler som sitter på gutterommet, eller kanskje to, og de har ikke tid til å hjelpe deg, det vet du. Noen av de har fått til litt forum og sånne ting, men rundt åpen programvare så er det masse som skjer. Så når jeg sitter nede på kontoret mitt med mitt Windows-miljø, altså jeg jobber på Høgskolen i Molde, så alt er Windows, så prøver jeg utelukkende å kjøre åpen programvare for å på en måte få ta del i de ressursene så mye jeg kan. Begynner å nærme meg slutten nå. Ja. Er det noe mer vi skal si her? Nei, emulering vil jeg kan hoppe over. Pakkebehandling og oppdatering har vi snakket om. Flerplattform. Der tenker jeg bare på at det er en del programmer som kan kjøre på alle plattformer. Husk FileZilla for eksempel. Den er kompilert for Mac og for Windows og for Linux. Så veldig mye av de her åpne programvarene igjen er kompilert for alle varianter. Men det gjelder ikke bare åpne programvare. Og så har vi da det siste poenget nede med utvikling. Både intern og ekstern. Tilgjengelighet. Ja, alt er tilgjengelig i grunn. Det begynner å bli bra, altså Windows har lang historikk. Dere vet at Mac er ekstremt gjennomtenkt. Der henger alt, der er veldig mye mer konsistent i Mac enn det er på Windows og Linux. Der er det på en måte et strenge retningslinjer for hvordan ting skal være, og det er litt kult. På en måte du, alt oppfører seg likt, menyene er like og sånne ting. Det får vi ikke på Windows, og i enda mindre grad på Linux, så det er mange som klager på. Derfor så, hvis dere noen gang prøver Ubuntu da, setter opp en virtuell maskin på laptopen, så installerer dere Ubuntu, så skal dere prøve KDE eller GNOME som Windows-behandling, så vil dere si at der har de fått til noe av det her, at alt sammen ser likt ut. Alle programmene er på en måte pakket inn i samme menylinjen oppe og sånn, så du får den litt sånn Mac-følelsen. Men det der er viktig for brukere, at ting er konsistent. At det er ting de er vant til. Det har vi sagt allerede. Yeah. Diverse. Jeg har nesten klart å bruke timen på det her. Jeg hadde ikke tenkt det, men... Diverse. Andre ting å ta hensyn til, da. Vi startet jo egentlig med det her som en slags sammenligning mellom Windows og Linux. Egentlig med hovedfokus på server, da. Selv om vi har pratet litt om forskjellige ting. Så hva andre ting er det man skal være klar over? Det ene er det filsystemstøtte som jeg snakket om i sted. At hvis du allerede har masse data på et eller annet filsystem, og du ikke har tenkt til å endre på det, så må du passe på at det du installerer har støtte for deg. Andre ting du må passe på, det er, vil du at filsystemet ditt skal ha versjonskontroll, rett og slett? Så den driver til å ta snapshots hele tiden, så du slipper å drive med ekstra backup. Man får så vidt passe på at de snapshotene havner et annet sted da, hvis ikke sånn, hvis disken krasjer, men poenget er filsystemene nå til dags moderne da, de har mulighet for å passe på at systemet er konsistent, såkalt journalkontroll, de har snapshot, de har støtte for ekstremt store filer, de har støtte for rask indeksering og så videre og så videre. Og der er det stor forskjell. På både forskjellige Linux-distribusjoner, noen er litt lenger etter, sånn som Debian. Den har ikke med det siste nye, mens andre er langt fremme. Det foregår mye spennende på BSD, hvis man er ute etter akkurat sånne filsystemgreier. Og så fortsetter selvfølgelig Windows å utvikle sine filsystem. Men det er noe å tenke på da. Og kanskje det mest spennende, det her er det her som driver med, hva heter den da? Deduplisering. Dere vet når noen sender en... Det er et veldig klassisk problem. Du skal gi et dokument til 100 personer, så i stedet for å legge det ut på en felles disk, så sender man det på e-post. Til alle 100 ansatte, så er dokumentet da ganske stort. Så da blir det dokumentet ganger med 100. Og så lager alle sammen det på sitt hjemområde, som er egentlig på samme disk, ikke sant? For alt sammen er jo mappet opp. Da fikk du plutselig 100 kopier av den ene filen. Og sånn foregår hele tiden. Og da finnes det enten tredjeparts programvare eller støtte i filsystemet for å deduplisere det. Altså oppdage at filene er like, slette de 99 kopiene og lage bare en lenke til dem.
Det der kommer det til å bli mer av. Selv om diskene våre blir større og større, så blir det også mer og mer data. Jeg så på den ene disken som er sånn fellesdisk her nede. Der var det 2% igjen nå, så nå snart må noen rydde, eller så. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Du har skjønt at jeg er litt opptatt av ideologi, så jeg velger åpent og fri programvare så mye jeg kan. Jeg synes det er viktig å dele. Så hvis jeg gjør noe, hvis jeg forbedrer noe, så deler jeg med de andre. Det synes jeg er en naturlig ting å gjøre. Og det er også noen som mener at IT-systemer, det er en sånn viktig del. Altså det er infrastrukturen i livet vårt. Altså du har veier, og du har vann og kloakk og hus og alt det her. Men i tillegg til det, så er IT-systemer det vi bruker for å drifte alt vi gjør. Og det er ikke så langt unna sannheten. Og da bør det være åpent tilgjengelig. Og dermed også gratis. Ja, og så nevnte jeg spill da. Det er ikke så, hvis du skal sitte og spille på datamaskinen din, så har det vært litt smått på Linux. Det kommer et og annet drypp, men det er liksom ikke det store mangfoldet der. Som det er spesielt på Windows-plattformen. Så ser du at jeg ikke kom på noe mer. Så kan man jo holde på sånn. Og så er svaret hva man skal velge. Nei, det aner jeg jo ikke da. Ikke sant? Det er helt forskjellig. Hvis jeg skulle ha tenkt høyt, så tror jeg ville gått for en sånn her kombopakke, altså hvor du har Linux på serverne dine. Der tror jeg Linux er mest kostnadseffektivt. Også på laptopene så tror jeg kanskje jeg ville tatt Mac. Og da vil jeg kanskje på skrivebordet, så er det ikke så farlig. Grunnen til at jeg liker Mac'ene litt er jo at de har Unix i bunnen. Du har kommandolinja like i nærheten. Det er en terminalklient integrert i Mac'ene. Det er ikke alle som vet det, men etter hvert så er det flere og flere som bruker det. De som jobber mye med data da, fordi at det er effektivt. Så der er det ikke noe putty og sånne ting, der har du faktisk et bæsjel tilgjengelig på maskinen din som du kan styre og gjøre alt du vil med. Og da tror jeg var ferdig. Yes, endelig.